Kanın... Lan ay yok ya. Let talk let. Jeg er veldig glad i å lete. Jeg har aldri mistet noe i hele mitt liv. Jeg er advokat og profesjonell leter. Kom. Nei. Den. Der er den. Nei, der! Nei, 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 nei. Nå må jeg snart finne. Ja! En, to, tre. Nei, den ikke her. Bare gi opp, det lettere å svinne, vet du. Da har jeg vært gjennom hele. Ja. Deilig da! En, to, tre. Jeg ser ikke noe mer halm av deg, altså. Det er mer enn nok her. Det er bedre å gjøre ting riktig enn å gjøre ting fort, vet du. Det er bare å sitte av helgen. Hvor tung er det nå, da? Ja! Oh! Yes! Oh. Da er det vist jeg som er Norges flinkeste til å lete. Nå skal jeg ta fatt på å finne en som har brukt Flytogets reisegaranti. Om jeg tror jeg klarer det? Vi får se.